det å ta seg en uke ferie i Hawaii. Bare sånn veldig kjapt før jeg startet videoen her, sesong 2 av kapittel 2 av Fortnite kommer ut i morgen. For dem dere som ikke vet det, så er YouTube fulltidsjobben min. Så jeg har satt utrolig, utrolig stor pris på å bruke North Window i IT-shoppen når du kjøper den nye battlepasset av Fortnite. Tusen takk. Å komme tilbake med dere fantastiske ansiktsmasker her av en helt ny verden er seriøst ingen verdens ting å klage på. Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til Vigital. Mitt navn er Fredrik Elmorvin, og det er super hyggelig å ha deg her. Hjertelig velkommen til GTA 5, serien hvor jeg basically får tak i cash. Og hvor mye cash har jeg nå, er det som spørsmålet. Og det er hele 139 dollar. Å, Jesus Christ, hvor livet smiler, sier jeg bare. Så grunnen da til at jeg har så lite cash, er at jeg har kjøpt meg en terabyte. Som er da en, hva er det for noe, trailer av et eller annet slag med kommandosenter. Å, halla, her har vi vodkiller, og hyggelig å se deg, kompis. Se her da, Back to the Future med den feiteste bilen i hele spillet. Det er den selveste bilen der, og så har vi nødvendig. Så planen i denne videoen her er basically å teste ut denne terabyten, se på hva den er virkelig laget for, og se på den spennende oppdrag vi har. Men før vi gjør det, så skal vi selvfølgelig ta oss og dra til Castinoet. Å, herregud, hvor bad jeg startet ikke her da. Fy flate, hvor jeg digger denne bilen her. Seriøst, denne bilen her er gull verdt. Mwah, I love it. Halla, halla, hvordan går det? Halla damer, halla menn som jeg ikke vil se på, for dere ser sånn ut. Altså, kan du være snill og bare finne en dress som passer deg? Det der ser stygt ut! Altså, kanskje ikke synes det veldig masse når det skjer sånn her, da. Det ser ut som en Oompa Loompa på eventyr. Helt lost in Los Santos, egentlig. Denne bilen her er grisestøgg, den er drittstøgg, men skal jeg vinne? Ja, følg med nå. Herregud. Kikk på Tilly, kikk på Tilly. Han er jo seriøst helt prikk lik meg. Good to see you. Ja, takk for sist da. Wow, champagne gratis. Ja takk. Her slukker vi sorgen, folkens. Vi slukker sorgen. Ikke verst, ikke verst, ikke verst. Slukker sorgen. Bare la oss få ut alle tårene vi har i kroppen. Goddamn. Goddamn. Her er alle mine tårer. Dere var jo seriøst utrolig fascinerende her. Hva var det nok nå, jente, da? Her er det. Den her koster vel sånn 300.000 eller sånn her flaske der, røyten er den som er gratis. Ok, botkiller, vi skal på eventyr. Nå skjer det noe wow. Hva i alle dager var det i den her flasken her, egentlig? Ok, men det går helt fint, det går helt fint. Nilsis. Da går vi til tarbeiten, den står rett under her nå. Digg, den står egentlig rett bak her, men jeg trodde ikke. Det er klant kjønn som er best, men diamond shopping, den er god. Ok, botkiller, jeg hører på deg, kompis, det er du som liksom har alt av erfaring her nå. Og så kjører vi på egentlig å teste dere her. Klant jobb, spesial, Alfred, Veko, klant jobb som er best. Den er grei, og så var det, hva kallte hun, diamond shopping. Hæ? Må jeg ha drone? Nei. Ok, men seriøst, Paige, kan du være snill og være stille, eller jeg prøver å konsentrere meg? Ok, i alle fall, jeg tar og prøver å collector pieces. Den hører spennende ut. Vi får se. Vi skal finne alle vansene som er her. Altså, nå ble det forvirret, faktisk. Men vi har seriøst så mange vans som bare er på å tulle og fjase og hele pakka. Ok, vi kjører i hvert fall den som er lengst bort. Jeg tenker egentlig at hvis vi lager et oppdrag, så har vi i alle fall bilen lengst bort. Det tenker jeg i alle fall. Altså, jeg må virkelig si at jeg digger i bilen her. Ok, skal vi se. Nå i alle fall, der fant jeg en security van. Vi går ned. Ha dere ut av bilen! Ha dere ut av bilen! Jeg kan ikke. Så jeg eksplorer bilen. Jeg fikk det. Deilig da. Spillet her blir bare fetere, fetere, så jeg digger. Ok, i alle fall, da kjører vi på med å ta neste. Nå fant jeg ut i alle fall at missilene går bra. Ok, det botkiller sto faktisk uten andre. Deilig. Og så skal vi koran da. Åh, ting er jo så jævlig enkelt med en flyvende bil. Hvorfor har ikke vi flyvende biler her? Hola, comrade. Hola, como estas? Woo! Snakkes da aldri mer. Få dere antikken som er i bilen din. Ja da. Oh shit. Sint fyr. Nei. Få han. Thank you. Ok, nå er krig her. Hvordan bommer på det der? Jeg skal ikke ta politiet. Nei! Hvordan går det an? Hvem i alle dager er det som legger lyset der? Det var lurt.
Ja, selvfølgelig er det lurt. Hjelp meg. Ok, Botgre, bare ta alle sammen. Det går fint. Ja, ok. Jeg er i alle fall med. Fy flate, nå skal jeg ringe politiet. Jeg skal si at dette er for dårlig. Alt for dårlig. Jeg har forresten ikke politiet, jeg kan ringe heller. Nei, jeg vet ikke hvorfor. Ok, så tar vi meg tilbake til drop-offet. Veldig, veldig fint. Veldig, veldig fint. Ja, det er Botgre som har liksom hele greia. Og 12 000 kroner. Ikke verst. Så er vi tilbake, back in business. Jeg er litt enig keen på shape, hva som... Skal vi se? Interfer location only, bang til gold. Det kan vi vel få ta oss gjør, det høres bare veldig spennende ut. Åh, shit ass, de hører fortsatt på å rane her i banken der. Ok, vi må dit med en gang, heldigvis er ikke så veldig langt unna. Ok, Pacific Standard Bank. Vi må gå ut. Herregud, jeg aner ikke hvor mange ganger jeg raner banken her selv ass. Skal vi se her nå da, har vi noen pøbel gutter som er borte her eller ikke? Oh. Jeg kan ikke å kjøre helikopter. Nei. Der da. Jeg kan ikke kjøre helikopter. Ja da, jeg skjønner at det blir enklere hvis jeg har et større Q. Det skjønner jeg jo veldig, veldig godt. Herregud, jeg er elendig i dette her. Inventory, hodet armor. Ingen. Det går helt fint, trenger ikke hodet armor det. Her. What? Så står den der inne her med den største drakta som finnes i verdenshistorien da. Han er ute, eller død, vær så snill. Sånn. Masse tåregass. Der da, nydelig. Det er sånn man gjør det. Jeg vet ikke om det er lurt i hele tatt, men det var det jo overhovedet ikke. Kastet i hvert fall en gasskant til der også. Tåregass. Der, der, der. Nei. Nei, nå snakker vi. Og sånn gjør man det, Dere andre bankene, dere aner ikke om dere andre bankene er, dere. Da klarte de å komme seg i bankene der. Wow! Hvor i alle dager kom alle politiet herfra? Åh, fy fade. Oh, shit. Au! Det var jævlig vondt, kan jeg si, faktisk. Det var dritvondt. Jeg kjører en cab nå, er kanskje ikke så veldig lurt. Det er veldig, veldig fin bil. Men nå kjører en cab, nå går det ikke bra! Hjelp, hvorfor gjorde jeg det her? Hvorfor gjorde jeg ikke det? Dårlig det. Og så prøver han til å bøste dekkene, eller? Hæ? Og kom på nytt nivå. Mister politimann. Jeg kommer, jeg er på vei. Kompis, jeg er på vei. En fin motorsykkel. Det mener jeg da. Husk han da. Ta på deg hjelm, kompis! Veldig, veldig fint. Styggeste hjemme du fant også. Ja, deilig. Jeg sang ut. Der da. 34 000 kroner! Ok, så da er på vei tilbake til Tarbyten. Det er nok så ganske spennende oppdrag som vi kan utføre med Tarbyten, som er helt greit, egentlig. De er også veldig, veldig spennende å gjøre. Kan du steal supplies? Det gjør vi. Ok. Hvis de har supplies. Altså, fy flate, hvor er politiet når vi trenger den da? Sjekk han denne råttasten der. Kjører jeg alt for fort. Alt for fort, han der har garantert spilt GTA. Nei, det er Botgre som er ut på eventyr. Fett å se han er tilbake. Skal vi se? Ja, det er bare meg, vet du. Ja, det er bare meg tilbake. Jeg skal bare inn til helikopteren mitt, som bare helt tilfeldigvis er her. Ok, Botgre, bli med. Vi har 25 minutter igjen til å gjennomføre det her. Ok, så jeg tror i alle fall jeg har øye på Altruist Camp her nå. Det er vel en som er på toppen der, hvis jeg ikke tar helt feil, og det vet du. Ok, så planen nå er egentlig å gjøre det her ganske så stealth, egentlig. Ganske så sneaky som overhovedet mulig er klare. Jeg skulle gjerne ha med Botgre på det her, men han er dessverre ikke her akkurat. Han stakka, han hoppa det. Så skal vi se at jeg kan snakke her nå, og så ser vi på hva er det som skjer her. Har jeg noen luretasser som er her eller her? Det har jeg, vet du. Shit, det er mange. Det er seriøst mann. Å fy flotte, her kjente det blir krig, ass. Ok, vi tar det først. Og så tar vi det. Ja, det så meg. Shit, ass, det så meg. Nok av dere driten her! Nå tar vi dem! Ja,
Hvor ble det av fallskjermen? Ja, litt tidsklatt som jeg synes dere bare kan hoppe ut av et styrplass der, så har det vært bare fantastisk. Ikke skyt meg selv, ikke skyt meg. Jeg skal bare ta alt det tingene deres, ok? Det er bare meg! Alla, godt å se dere igjen! Så drar vi deg og gjør meg i buskene, du. Vet du hva? Gjør meg i buskene, en luring. Der har vi jeg. Hejdå! Ok, tusen takk for surprisen. Det her er bare masse skrot, jo! Oi, ok, det er ikke her jeg skal ha, nei. Men her har vi dem. Kjempebra. En crate. Deilig. Og så skal vi levere til bunkeren. Ikke verst. Jeg kan ikke, jeg har det helt fint. Oh, shit, ok, nå skal jeg... Jeg venter på min øyne. Enda mer søppel på bilene. Masse søppel. Søppelbiler! Rette bunkeren. Ikke ta med bilen, det vil jeg gjerne ikke ha med inn. Oh shit, nå skjedde det en gang. Ok, her er vi kommet til bunkeren. Forresten, jeg vet ikke, men jeg har også kjøpt en bunker. Ok, så jeg kan jo ta og stjæle mer, men det frister jo egentlig ikke. Så jeg skal ta og være snill gutt for bare å avslutte denne episoden her, bare for å vise dere det at... jeg er snill gutt. Jeg har ikke nok penger til å være snill gutt, så derfor må jeg nok dessverre Reposify, steal supplies, confirm. Så da må jeg stjæle mer, beklager. Kanskje ikke jeg er en så snill gutt allikevel. Jeg tror ikke Gud i himmelen egentlig vet at jeg skal være en snill gutt. Kanskje han skal være en slemming. Så sånn i alle fall det. Tusen hjertelig takk for å se opp igjen her. Hvis du likte den, så ta gjerne og legge en stor tommel opp. Ta gjerne en kommentar og kommentar til. Gjerne kommenter på hva jeg kan ta og gjøre neste GTA-video. Så du har en fantastisk fin dag videre. For meg så det er fredag. Det er helg, det er fett. Det er fett. Kost meg kjempemasse. Ta gjerne og kommenter også under i kommentarfeltet for hva du skal gjøre helgen, så får du ha en fantastisk fin helg hvis du i hvert fall har det. Så kjør deg på en fredag. Eller lørdag, i hvert fall. Hvis jeg er en helg. Ok, ha det godt da. Okay.